Got a secret, can you keep it? Swear this one you'll save. Better lock it in your pocket, taking this one to the grave. If I show you, then I know you won't tell what I said. Cause two can keep a secret if one of them is dead. Hei hei! I dag det torsdag, og vi har TV-uke på Daily Vloggers TV. Jeg har dessverre ikke så veldig mye tid til å filme denne uka, så jeg får ikke filmet noe sånn mer spennende video enn en tag-video da, som dere sikkert har sett på tittelen. Og jeg vet det var tag-video i går, så det blir litt sånn likt, og jeg vet at dere hater det, fordi dere klager på det hele tiden, men jeg har dessverre ikke noe tid, så dette er det eneste jeg har tid til. Dette er Pretty Little Liars-taggen. Jeg kan vel egentlig bare begynne. Spørsmål 1 er, hvem er din favorittkarakter? Og det er Hannah, fordi hun sier så veldig mye morsomt, og så har hun skikkelig, skikkelig fin stil. Spørsmål nummer 2 er, hvem tror du står bak A-team, eller A-lag, eller noe sånt? Jeg tror Allison står bak A-team. Jeg tror at den som har utgitt seg for å være Allison, som, den Allison som døde, var tvillingsøsteren til Allison. Og nå har den ekte Allison kommet tilbake på en måte da. Så ja, den siste episoden i sesong 3 så vi jo ansiktet på hun Redcoat-jenta. Og det var jo Allison, så jeg tror det er Allison. Spørsmål nummer 3 er, hvem synes du på en måte passer best sammen? Jeg synes Spencer og Toby passer best sammen. Jeg elsker de to sammen. De er bare så søte. Spørsmål nummer 4 er, mest minneverdig slash cheesy øyeblikk i showet. Og det er når, jeg husker ikke hvilken episode det er, men jeg tror det er i sesong 1, at Caleb dusjer hos Hannah, og så står de i dusjen sammen, da, og så ser man at hun bare kikker ned, og så snur han seg, og så lager han sånn oppgitt ansiktsuttrykk. Og den her ser jeg på, som sånn gif på Tumblr hele tiden, og den er så morsom. Anten det, så er veldig mange av kommentarene til Hannah i showet er veldig morsomme. Spørsmål nummer 5 er, favoritt slemming. Og jeg vet ikke helt om han her teller som en slemming, men Jason, broren til Allison. Mange har jo trodd at han har vært slem, og han har gjort det og det. Men ja, han er min favoritt slemming. Nummer 6. Hvem tror du vil eller kan bli en skurk? Og da tror jeg Ren kan bli en skurk. Han virker så mystisk, og Spencer var på det der mentalsykehus-greiene. Og han kom dit, så var han så slem med han ene hjelpemannen der. Så ja, jeg tror Ren kan bli en slemming, eller skurk. 7. Hvilken jente tror du har blitt såret mest av A? Da tror jeg Spencer, fordi hun har blitt psykisk syk i hodet. I tillegg så har hun mistet Toby. Ja, hele familien har egentlig vært ganske sånn imot henne på en måte. Ja, jeg synes det bare har skjedd veldig mye med henne. Liksom, de andre jentene har jo blitt såret ganske mye de også. Men den som har blitt såret minst er helt klart Arya. Nummer 8 er, hvilken jentestil liker du mest? Og hvilken jente kan du forholde deg mest til? Og da er det igjen Hannah. Jeg elsker stilen hennes, som har sånn ren stil på en måte. Spørsmål nummer 9 er, hvorfor fortsetter jentene å se Allison? Tror du det er noe mer bak det? Og som jeg sa, så tror jeg Allison er A, og det er derfor de fortsetter å se henne. Spørsmål nummer 10, hvem er du forelsket i showet? Og det må være Toby, for han er så søt. 11, hvem er din minst favorittkarakter ut av de 4 jentene, og overordnet av alle, absolutt alle som er med i showet? Av de 4 jentene så må det være Emily, fordi hun
jeg liker Emily, men hun kan være litt sånn kjedelig iblant. Og av absolutt alle så må det være Mona. Nummer 12 er... Hva var det største sjokkerende øyeblikk for deg? Og jeg må vel si at det er når Toby viste seg å være A, eller en del av The A-team. Men dagen før jeg så den episoden, så jeg masse på Facebook og Twitter og Instagram, at folk som hadde sett i Amerika la ut sånne bilder og sånn, hva syns du om at Toby var A? Så da fikk jeg avslørt det før jeg så episoden. Og det var litt sånn kjedelig, så det var ikke sjokkerende når jeg så episoden, men det var sjokkerende når jeg fikk vite det da. Nummer 13. Tror du Toby virkelig er død? Og nå har jeg kommet ganske lengre enn denne episoden da, så nei, jeg vet at han ikke er død. Men allikevel så trodde jeg ikke det der og da. Fordi når du ikke ser ansiktet på den personen som er død, så sier jeg seg selv. Og det siste spørsmålet er, hva vil du gjøre hvis A var etter meg da? Jeg ser showet, så synes jeg det er litt kult, men jeg tror ikke jeg ville synes det hadde vært kult hvis det faktisk hadde vært noen som var ute etter meg. Men hvis det bare hadde vært meg, så hadde jeg sagt ifra til alle, sånn at på en måte alle fikk vite det, og politi og alt. Men de er jo 4 jenter, så er kanskje litt annerledes, og de har ganske mye hemmeligheter som de vil holde på da, og ikke få ut til hele verden. Så hvis jeg ikke hadde hatt noen hemmeligheter sånn som de har, så ville jeg sagt det til politiet og alle som finnes. Det var denne taggen. Jeg håper dere likte den, og at den ikke ble for kjedelig. Jeg beklager at jeg ikke fikk til noe mer spennende video enn dette her. Før jeg går så vil jeg si det samme som Elise sa i går, at vi har, om noen uker så har vi Ask DVTV, altså Daily Vloggers TV. Vi vil at dere skal legge igjen spørsmål i kommentarfeltet her, eller på Facebook, eller hvor som helst, hvor dere kan finne oss med hashtag AskDVTV, sånn at vi kan se at det er et spørsmål til denne uka da. Du kan stille spørsmål til som er relatert til alle, eller spørsmål som er relatert til en av oss jentene da. Så skal vi svare på mest mulig spørsmål. Da snakkes vi neste torsdag. Ha det!